Hei, det Ole Tofstrud. Jeg driver IX 7-11 i Buvika. Hvordan har du merket koronakrisen her i Buvika da? Vi har en kraftig nedgang i både kundetall og varesalg, selvfølgelig har vi det. Har dere hatt noen permitteringer her nå? Vi har hittil ikke eller valgt å ikke permittere noen på grunn av at det stadig vekk noen i karantene, og vi regner også med at vi kan få våres del av sykemeldingene. Derfor har vi valgt å foreløpig ikke permittere noen. Hva gjør dere for å forhindre smitte da? Vi gjør masse rart. Alt som tidligere var uemballert og gikk an å få tak i selv, det bort. For eksempel noe så enkelt som å ha på ketchup på pølsa si. Det vi som gjør nå. Så det vi gått 40 år tilbake i tid, kan man si. Og det går ikke an å sitte og spise heller lenger? Det går an, fortsatt an å spise her. Jeg hadde en liten opptelling når vi skulle begynne å verksette tiltakene her. Og da gikk vi ned fra 32 sitteplasser til 4. Er det noe du har lyst til å si til spillingene når du har sjansen nå? Jeg har lyst til å si at vi skal prøve å holde åpent så lenge vi klarer, fordi at dere skal være vant til at vi er her.